Takk, president. Kunnskapsministeren har understreket betydningen av foreldremedvirkning i barnehagen. Nå foreslår du han å redusere foreldrenes innflytelse ved å kutte ut kravet om foreldresamtykke ved kartlegging av barnas ferdigheter. Datatilsynet sier det her i sin høringsuttalelse. Personvern handler om integritet og selvbestemmelse, og vi mener deler av Kunnskapsdepartementets endringsforslag svekker barnas personvern og foresattes rett til å vareta barnas interesser. Etter vårt syn er ikke dette en presisering av gjeldende rett, men tvert imot en radikal utvidelse og omdefinering av hva barnehagens arbeid med dokumentasjon og vurdering består av. Spørsmålet mitt blir derfor, er statsråden villig til å overkjøre datatilsynets vurderinger for å legge til rette for masse kartlegging av barnehagene uten foreldrenes samtykke? Statsråd Røe Isaksen. President, statsråden overkjører ikke datatilsynet, altså de er en høringsmyndighet. Og de gjør i denne saken det som er jobben deres, nemlig å påpeke personvernsiden av denne saken. Så utgangspunktet var at det er behov for en opprydning. Nettopp fordi at det har vært dårlig lovforankret, og dermed også veldig sprikende praksis rundt behandling av personvernopplysninger i barnehagen. Det har blant annet datatilsynet påpekt flere ganger. Og da er det departementet har foreslått, det er å hjemle dette tydelig i lov. Og så har vurderingen fra departementet vært at det som den dokumenteringen som dreier seg om det som er barnehagens kjernevirksomhet, er det ikke nødvendig å be foreldrene eksplisitt om å godkjenne. Og må minne om da at hva er det for noe? Det er for eksempel å følge barnas språkutvikling, og følge om barna fungerer sammen med andre barn, og kunne både da dele det med andre ansatte i et faglig fellesskap, men også kunne sette inn tiltak for å følge det opp. Men også her så tar vi selvfølgelig høringsrunden alvorlig og kommer til å se på innspillene godt før vi sender et forslag til Stortinget.